Ba, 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 ba. Ba, ba, da. Og selveste Super-Remi er endelig tilbake og gjør comeback i Filmnytt. Sitter her, det er kanskje bare lyd dere hører, men han sitter her og ser veldig sexy ut. Med Super-Remi tilbake, med Clark, Olaf, Kent, med Roy, med Emanuel fra Arendal. Jeg gadd ikke å gi dere kallenavn alle sammen, for det tar for lang tid. Men Supermann skal dekkes av hele 5 Filmnytt-medlemmer. Velkommen til dere, alle mann. Alle supermenn. Tusen takk. Vi kommer til å snakke åpent om spoilere. Vi skal ha en litt sånn dybdeanalyse. Rett og slett skrive en muntlig masteroppgave om den nye Superman-filmen. Nei, skal vi ikke, men vi skal diskutere litt mer enn vi ville gjort hvis det var en sånn kort reaksjon uten spoilers. Så har du ikke sett filmen, så burde du kanskje skru av nå selv og gå og se film. Vel, du er over gjennomsnittet glad i superhelter, og du har sett Superman, og så har du vært på NRK. La oss starte der. Ja. Jeg var NRK Dagsrevyen kontaktet meg forrige uke, og ville gjerne snakke med meg litt grann om Superman før jeg hadde sett filmen, så jeg stilte opp på en liten sak om det, og snakket litt grann om mine forventninger og litt sånn. Og jeg klarte da å komme i den samme nyhetssaken som vår alles favorittfilmanmelder, Morten Ståle Nilsen. Det føles nesten litt stort at det kan assosieres i samme sak som han. Ja. Men jeg bare tenker det at jeg skal ikke si det så veldig mye om Morten Ståle Nilsen, annet enn at han er litt på bærtur og lar sine personlige preferanser tegne et bilde av hvordan verdensomfatningen er rundt denne filmen og superheltsjangeren, men det var jo en solid Superman-film. Jeg kan ikke si annet enn det. Denne filmen her, jeg synes de gjorde veldig mye riktig. Altså, jeg er veldig stor fan av James Gunn som regissør. Jeg har sett alt han har gjort, og egentlig likt alt fra det tidligste som Slither og Super, til det han har gjort med Guardians, til det han har gjort med The Suicide Squad, Peacemaker-serien, og syntes at dette her bar veldig mye preg av James Gunn sin identitet, uten at den der humoren ble liksom sånn banal, hva skal man kalle det, dustehumor, som det ofte til tider kan bli i Guardians og The Suicide Squad. Ikke det at jeg sier at det er noe galt med den dustehumoren, men den humoren er noe mer raffinert her, sånn at det funker fint i den settingen. Jeg synes måten de introduserte oss for denne nye verdenen, dette er det nye DC-filmuniverset, med at de etablerer at nå går vi inn i en verden superhelter allerede eksisterer, at Superman er allerede en semi-etablert superhelt i det universet. Jeg synes det var smart. Vi trenger faktisk ikke å se lille baby Kal-El til å krasje på jorden. Vi vet jo hvordan det skjedde. Jeg synes mye av casten var perfekt castet. Jeg synes kanskje til og med han der godeste Nicholas Hoult som Lex Luthor gjorde den beste versjonen av vi har sett på film av Lex Luthor til nå. Jeg synes det var mye moro, og det føltes egentlig nesten litt sånn som å se noen av det føltes litt som å se noen av de der animerte seriene med Superman vi har sett før. Så jeg storkoste meg med dette her, og jeg er så freidig at jeg sier at dette her er for meg den beste Superman-filmen som jeg har sett. Men jeg var solgt fra første øyeblikk jeg så Superman fly på det store lerretet. Det ga meg
gåsehud. Så jeg er så freidig at jeg gir denne her 10 av 10, fordi at dette her er for meg sånn Supermann skal gjøres. Mm. Da står jeg for tur med Olaf ved siden av meg. Vi skal prøve å være litt kortfattige. Manuel kommer jo med en oppsummering av ganske mye der. Men altså, jeg må jo da begynne med å si at jeg har alltid syntes at Superman har vært en ganske kjedelig karakter i et relativt kjedelig univers. Og jeg mener ikke at DC er så kjedelig, men det isolerte filmuniverset Superman har aldri interessert meg veldig. Eh, men jeg var jo spent på den filmen her, ikke fordi at jeg var så spent på hva som skulle være i filmen, men fordi jeg var veldig spent på hvordan det kom til å starte det nye DC-universet, hvordan mottagelsen på filmen kom til å være. Så det er gledelig å se at de har fått en fin start. Mange som har sett filmen, mange som har likt filmen. Jeg er en av de som har likt filmen, men jeg har ikke elsket filmen. Det tok litt tid for meg, altså. Jeg syns at det til tider er rett og slett en litt sånn tam film i forhold til at det mangler litt sånn tyngde, og alt er så comic booky, og det var nok meningen. Men for meg så ble det litt sånn, det var litt vanskelig å bli investert da, i perioder. Jeg syns det ble liksom, ja, det var ikke så tullete som James Gunn kan være, men det var såpass tullete, såpass mye CGI og såpass lite ting som, det var så få ting som var ekte i filmen. Det var så mye som var sånn karikaturer og over the top og sånt, at det var vanskelig for meg å finne noe å feste meg på. Men heldigvis så var jo hovedpersonen Superman. Han fungerte for meg veldig, veldig bra. Han er spilt veldig bra, og han dro meg mer og mer inn. Og dynamikken med Lois er bra. Lex Luthor var underholdende. Ja, han er over the top, og tullete det skal han vel sikkert være. Og jeg ble vant til tonen, og etter hvert når man bruker mer tid med mange av de andre karakterene, så begynte de å funke bedre og bedre for meg, og dynamikken mellom de. Også for meg som en sci-fi-nerd da, så med en gang dette går fra bare være tullete action og monstre i gatene i en storby, til da plutselig bli noe annet, noe litt større med noen sorte hull og sånne ting, da plutselig så er jeg med. Det er sikkert teit, men da med en gang de bytter litt sjanger, så bare, nå er jeg automatisk mer medgjørlig med den filmen her. Og alt i alt så synes jeg jo at det var mye charm da, ikke sant? Jeg skrev jo det er en teit, tullete film som er ganske cheesy, men som også har veldig mye charm, og som også er ganske, ja, rett og slett underholdende. Jeg synes jo da at dette her er en veldig fin måte å starte et nytt univers på, litt sånn à la hva MCU har gjort, fordi ja, storyen isolert sett her var ikke så spennende, men når du gjør en såpass god jobb med å få deg til å like karakterene, og ville se mer fra de, så har man fått en ganske solid start, vil jeg si. Så 7 av 10 lander på meg. Det er mer å gå på sånn kvalitetsmessig i forhold til manus og story og sånne ting, men overall så var det en veldig enjoyable Superman-film. Olaf? Jeg skal begynne med å si at dette her er det mest barnslige, mest infantile, det teiteste jeg har sett siden år 2000 da Dungeons and Dragons kom ut. Og når jeg sier det, så mener jeg det som et kompliment. For Gud hjelpe meg hvor gøy det var å se den Superman-filmen. Ja, jeg tror ikke jeg kan si det bedre enn det. Det var over the top tegneserie all the way, og jeg digga det. Jeg synes det var kjempegøy. Jeg koste meg gløgg i hjel. Og dødsmoro. Dette var tatt rett ut av tegneserien. Dobbelt tommel opp for Krypto being a bad dog. Ja. Krypto. Absolutt. Elska. The Boys in Bergen. Hvor skal vi begynne? Hvem føler seg mest super av dere i dag? Jeg synes Remi ser mest Hva ga Olaf filmen? Ja, hvilken score? Ja, altså, jeg gir alltid score på hvor moro jeg hadde det sånn. Så jeg vil gi den en solid 8. For jeg hadde det kjempegøy.
Ja, jeg var jo litt lunken til denne i utgangspunktet. Jeg synes ikke promo hadde hypet meg noe sånn særlig til denne filmen. Men jeg var veldig spent på hvordan det nye universet skulle bli. Spesielt siden det var James Gunn som lagde det. Jeg har likt mange av filmene hans før. Og så bestemte meg og min datter oss for å se han i 4DX. Og det kunne jeg bare si, i forhold til sånn 4DX som fungerer på Lagoon i alle fall, så er dette et av de beste eksemplene jeg har hatt til, altså en av de beste brukene av 4DX jeg har vært på. Det fungerte kjempebra til denne filmen. Noen ganger så føltes det litt ekstremt, men det var i scener som også skulle føles litt ekstreme ut. Og i de scenene hvor Krypto hopper oppe på Superman helt i starten, så bare kjenner du et spark i ryggen på hvert eneste hår. Så det var gøy. Mange av de karakterene som i denne filmen har jeg ingen kjennskap til fra før, men jeg synes de blir gjort på en kul måte. Jeg klødde meg jo litt i hodet når jeg så han Nathan Fillion sin karakter, sånn bare fra promosjonelle greier, for jeg visste jo ingenting om han, men når de viser karakteren sånn han er, så gir det mening at han har den teiteste hårstilen noensinne. Og at han på en måte jeg tror han er kulere enn alle andre som eksisterer, synes jeg også funker for han. Jeg synes at skuespillet sånn rent over er kjempebra. Jeg synes at en som stod ut for meg var han som spilte det Mr. Terrific. Jeg synes han har gjerne lyst til å se mer av, altså. Jeg synes spesielt den scenen hvor Lois Lane er inne i en boble, og han bare tar alle rundt en scene som funker kjempebra for meg. Noe som ikke funker bra er at av og til så blir humoren for uintelligent. Med det så mener jeg at roboten sier akkurat nå, vi har ingen følelser, og vi bryr oss ikke om hun dør, eller hva det nå er. Og likevel så sitter roboten sånn, han så på meg! Og da er jeg sånn, det der maker null sense. Og en annen ting som jeg synes, det er bare så ironisk dumt skrevet, og det er at Lex Luthor sier, i et helt panikkanfall, you are destroying us, sier han til Superman, i det han selv lager en rift i all realitet. Så det er sånn, han skal komme til argumentet om at Superman er destroying, men det er faktisk han som ødelegger hele verden. Og jeg kan sammenligne det litt med i The Last Jedi, så ikke for å trekke Star Wars info, men jeg gjør det likevel. I The Last Jedi, Donna Rose sier, vi skal redde alle de vi elsker, akkurat i det en stor eksplosjon kommer bakom. Jeg bare følte på at det var for ironisk til min smak. Despite det, så har jeg valgt å gi denne filmen en 9,9. Helt klart den superheltfilmen til nå i år. Skal si at vi har ikke sett Fantastic Four ennå, men til nå som jeg har likt best. Og jeg gleder meg til å se videre hvordan det universet blir. Satte pris på alle cameoene som var i denne filmen. Gleder meg til Peacemaker som er rett rundt hjørnet. Oh boy. Ja, jeg kan begynne med å si at jeg tror det skal godt gjøres at dette her ikke blir årets beste superheltfilm i mine øyne. Det denne filmen klarte, som jeg gjerne ikke har kjent på i sånn stor grad siden kanskje Chris Evans spilte Captain America, er at jeg kjente på en form for håp, jeg kjente på en form for optimisme, og jeg kjente på at denne Superman inspirerte meg til å ville se verden i et bedre syn, ville se verden i et bedre sted. Dette her er en Superman som til tross for at han ikke er veldig glad i hunden sin, så lar han seg selv bli fanget av fienden, for da kan han kanskje redde han. Og det sier mye om på en måte helteverdiene til denne Supermanen. Jeg synes det her er en veldig ekte film. Og når jeg mener ekte, så snakker jeg om skuespill og følelser.
Jeg har vanskeligheter for at du finner en eneste film i år som viser følelsen raseri bedre enn Nicholas Hoult i det han blir stoppet av Superman mot slutten av filmen. Det er skuespill på sitt aller beste. Jeg synes at den hadde gode scener som snakker om verdier. Snakker om litt sånn arv mot miljø. Hva av på en måte deg kommer fra foreldrene dine, og hva av deg kommer på en måte fra deg, og hvordan du er oppvokst da. Toucher hun fint på. Jeg synes at alle de her birollene, om det er Mr. Terrific, eller om det er Hawkgirl, eller om det er Guy Gardner, Green Lantern-versjonen, jeg synes at alle de er veldig tro til hva man skal si da, kildemateriale. De er veldig sånn i filmen som jeg hadde forventet å se de etter å ha lest tegneseriene. Og det man kan se jevnt over, både i form av regi, men også på manuset, er at James Gunn har hatt en veldig respekt og ære for både Superman, men alle andre karakterer i denne filmen, og har ville gitt det justice, og det føler jeg at han har klart. Og så er jeg enig med Remi i forhold til den Mr. Terrific-scenen. Jeg synes jo det var kanskje den mest satisfying scenen siden Yondu gikk vill med pilen sin i Guardians of the Galaxy 2. Det var en skikkelig kul scene. Det var masse kule shots, og så er det en bitte liten bit. Nå har jo Sindre allerede sagt at vi snakker i spoiler og sånn, så jeg bare nevner det. Men jeg likte det at det kommer et punkt hvor hele denne Justice-gjengen står og fighter et monster i bakgrunnen, og Superman sitter rolig og snakker med Lois Lane hjemme hos Lois Lane. Og så tar han det veldig nonchalant og sier, nei, det er bare et monster fra en intergalaktisk portal. De fikser det der. Og hele hele den greien da, bare sier at et sånt attack, det er en vanlig tirsdag. Og jeg likte det, at de på en måte spilte det såpass rolig så de gjorde det. Jeg har også da jeg bare vil legge det ut der, for det er mange som sikkert tenker Superman familiefilm. Det kommer et punkt på noe som Lex Luthor gjør i denne filmen, hvor jeg tenker, dette her er ikke alle barn klar for å se. Det gjelder på portalverdenen hans, så det involverer en pistol. Mer enn det trenger jeg å si. Så jeg tror jo på en måte at hvis jeg hadde sett det i alt for ung alder, så tror jeg at det kunne ha vært litt traumatisk å se. Men utenom det så synes jeg at denne her innertida for hva han er, jeg gir han 9 av 10. Og grunnen for at jeg ikke gir han full 10 av 10 var siden jeg synes starten var litt seig. Men etter cirka 20 minutter, og jeg var litt inne i denne verden, så var det helt innertida for meg. Remi har holdt opp hånda en stund. Jeg bare skulle si at i forhold til hva som er greit å si og ikke si i denne filmen, så har han tross alt en 12 års aldersgrense. Så jeg tror du tåler å se det når du er 12 år, eller nærmer deg det. Og så vil jeg bare påpeke, nå har jeg kjapt gått gjennom scorene våre, og våres gjennomsnittlige score til denne filmen lander på en 8,8. Solid. Det er noe av det bedre i hele året, vil jeg tro. I hvert fall hvis man tar i betraktning hvor mange som anmelder den. Det er kanskje noen filmer hvor det bare har vært 2 som har gitt score, sånn, hvor gjennomsnittsscoren er høy, men 8,8, det er ikke mye vi har sett som har noe høyere enn det, altså.
Så Og da skal det sies at på listen min nå så er det bare 2 filmer hvor vi har 5 anmeldere til stede. Og den ville gi han egentlig altså bakdel i forhold til at det er lettere å få en dårlig score da. Så at han får en så god score, sier litt om hvor god filmen er. absolutt, absolutt. Og selv meg på en litt sånn grumpy dag, jeg klarte jo til slutt å bli ganske mye bedre humør av den. Så kan godt være jeg liker den enda bedre også på repeat viewings. Jeg hadde jo den opplevelsen med Man of Steel, at jeg likte den bedre og bedre for hver gang jeg så den. Men ja, jeg tror vi kan konkludere med at nye DC har fått en fin superstart. Og så blir det veldig spennende å se hvordan det her utvikler seg videre. Og det at man nå faktisk har en Supermann som man kan heie på, som da sannsynligvis kommer til å være, om ikke alene, men i hvert fall ha litt den drakraften, vil jeg se for meg, som Iron Man og Captain America hadde i MCU. Det blir spennende. Og så vet man jo aldri hvordan det går med de helt andre prosjektene, fordi James Gunn har sagt at det her kommer til å være litt mer som Star Wars enn MCU, og at filmene kommer ikke til å være så connecta som i MCU, så det kan jo være interessant å se hvordan det funker, og hvordan få fans til å respondere på det, spesielt hvis det skal ledes opp mot noe Justice League-film og sånne ting da. Så har dere noen avsluttende tanker da om Superman, eller er vi klare til å flytte fokus over til neste ukes Fantastic Four? Jeg tror vi er klare for mer superheltaction allerede, Fantastic Four, om en uke. Nei, Emanuel er ikke helt ferdig med Superman enda. Nei, altså, jo, jeg er vel for så vidt ferdig med Supermann, men jeg syns jo det er verdt å nevne det at med de tingene som kommer nå fremover i dette her nye universet til det nye DC-universet som vi får nå på film og TV, så har de jo gått ut med det at fordi at sesong 2 av Peacemaker som kommer, er jo da en fortsettelse av sesong 1. Sesong 1 av Peacemaker var jo i det gamle DCEU, så en del av de tingene de skal på et eller annet vis i sesong 2 klare å forklare for oss hvorfor dette her ikke foregår i det samme universet som sesong 1 av Peacemaker, og det er veldig spent på. Men jeg må også si, med den der lille scenen på slutten med Superman i The Fortress of Solitude, når vi fikk det første glimtet av Supergirl, når hun kom flyvende inn der og krasjet inn der, og hun var jo et fullstendig kaos, så er jeg veldig, veldig spent på den der Supergirl-filmen, fordi at Supergirl kan i utgangspunktet fremstå som en veldig uinteressant karakter, men det tror jeg er fordi at Supergirl har blitt gjort uinteressant tidligere. Supergirl hadde jo en sånn CW-serie, men der, selv om den var til dels ganske underholdende, så bomma de litt grann der med at de ga henne en tilsvarende historie som Superman, og prøvde nesten å gjøre henne til Superman, med å plassere henne på at hun ble oppvokst hos noen jordiske foreldre, og skulle være journalist for de tingene der, mens hun egentlig har litt grann mer ballast, og kanskje ikke er fullt så nobel som det hennes er. Så jeg er veldig spent på Super og se hvordan de får til Supergirl. Det er en interessant regissør som står bak den filmen, Craig Gillespie. Jeg synes han har truffet godt med de filmene jeg har sett av han tidligere. Så Supergirl, jeg så ikke frem til den før jeg hadde sett Superman, men jeg ser frem til den nå. Da har plutselig Roy og Remi mer å komme med også. Vi begynner hos Roy. Ja, jeg bare ville nevne at sånn i forhold til start av et nytt univers, så klarte Superman på en helg å overgå hele Blue Beetle i box office. Så jeg tror at både med promotering og med denne filmen, så vil man bare se på en måte
de tallene fortsetter å vokse. Jeg tror at Supergirl har alt å tjene på veien som har blitt lagt nå. Og at den kommer til å være en seriøs contender mot milliarden i 2026. Enig. Remy? Ja, jeg bare ville si at i forhold til at det er starten på et nytt cinematisk univers, og selv om det 100% er en Superman-fortelling, det er han som er i fokus, så har de klart å sette ut ganske mange brikker, både i Justice Gang og i Supergirl. Og jeg synes det var et smart trekk å bare gi henne den lille, litt sånn laugh out loud-scenen. Og så får du se henne i en mer sånn seriøs rolle, litt lenger down. Altså, det blir litt sånn, det føles som at du har noen løse tråder så du kan se flere historier ut av. Og det tror jeg er lurt, selv om det ikke tar vekk ifra på en måte Superman sin film. Altså det blir både en god story, men også noen puslebiter som du gleder deg til å se igjen. Og det tror jeg var lurt i forhold til starten på et nytt univers. Og når det nå går til å glede seg videre til noe mer fantastisk, stykker vi skal se på kino, så har jeg allerede nå til den 23. klart å skaffe meg 3 visninger jeg skal se den filmen på, for å kunne huske den best mulig når vi skal dekke den på filmletter senere. Ok, men er det overhodet noen sjans, tror du, for at du ser den like mange ganger som du så Ant-Man Quantumania? Altså, hvis han er god nok, så gjør jo det. Ja. Det blir interessant, jeg håper det. Det har vært gøy. Hvor mange ganger har du endt opp med sånn til slutt? 18? Quantumania var 20. 20. Roy, du skal få en siste kommentar her, så må vi avslutte. Ifølge Wikipedia så vil Krypto returnere i Supergirl-filmen. Ja. Det er jo åpenbart. Det er jo hennes hund, og det forklarer jo hvorfor den ikke er oppdratt ordentlig. Grunn nok for meg til å se filmen. Men jeg synes nesten han må få sin egen film på et eller annet tidspunkt. Ja. Kanskje en animert kryptofilm. Hadde sett den. All right, men da sier vi takk for denne gangen. Takk til Superman, og så ser vi frem mot Fantastic Four i neste uke. Da sier vi... Hva sier vi, gutta? Sier vi? Ikke spille skuren, skulle til ingenting. Ok, greit. Ja, det var greit. Jeg tenkte mer sånn takk for nå, som vi pleier sånn på 3, så 1, 2... Takk for Fantastic Four! Ja, det var det nå da. All right. Dere finner oss der for en